Detta, der Prästego, betet. Denn der Resiste betete, wie er laget. Und wie brügte nie Juch. Und er blandet in verschiedene Dinge, zum Sand, Schellsand, und so litt Mück. Vor die Rosen vor gute Wächst verholt, gute Juch. Und sehen, wie er brügte. Wir fjernen die gamle Juch, die war da fra für. Und sehen, wie er brügt nie, landet in nie Ting. So haben wir ihr Utgangspunkt lite wit ügresfrö. Betet er jo nur 3 Jahre gammel, sicher. Und das ist ja fremdeles gut ut. Und das Schild ist auch so, das oberste Lag mit Vlies. So det gjør at ugressfrø får ikke lys, og de begynner ikke å spire. Og siden jeg har så mange bed, og jeg vil ikke forstyrre så mye i dette bedet, så har jeg valgt å bruke stauder. Og det må være stauder som kraftig, som sprer seg godt og tildekker overflaten, sånn at ugress får ikke lys, og de utkonkurrerer ugresset. Det finnes selvfølgelig alltid noen som er også sterk, for eksempel løvetan eller amper, og da gjør jeg det sånn at jeg går gjennom bedet, kanskje hver 5-6 uker, og tar ut det jeg ser. Og til nå er jeg meget fornøyd, så det har fungert veldig bra. Av og til bruker jeg heatweederen, spesielt på det lave ugress som er, vokser nær til muren, har jeg denne stripen med single. Det første er Waldsteinia ternata. Det tilhører rosefamilien. Den blomstrer veldig tidlig, ja, mai, juni. Den er faktisk snart over. Så har jeg plantet noe som passer godt til stein, og som ikke trenger mye vann, som liker det varmt, det er sedum, album. Den neste er en geranium, Geranium cantabrigense. Og her har vi en plante som bier. Humler og bier liker veldig godt. Så en typisk nektarplante. Og den er veldig fortvoksende.